Yes, da er vi i gang igjen. Flua vi skal begynne nå, den er, jeg skal ikke si at det er blitt en hype, men det er blitt mer av den type fluer i det siste året, halvannet vil jeg si. Da har de begynt å dukke litt mer opp igjen. Flua er eldgammel, om man skal kalle det. Bob Popovic som er mannen bak. Det den skal inventere er noe som heter Silverside, eller Bay Anchovy. Det er en relativt liten stutt flue, tjukk foran, tynn hale bak, nesten helt gjennomsiktig. Og så har den en veldig markant sølvkropp, altså buken er... Jeg kroka en sånn bort i USA og fikk den opp og tok den ved siden av surfcandyen og så nesten ikke forskjell på flua og fisken. Jeg synes det var litt mye sølv før jeg på en måte hadde sett fisken ordentlig i hånda, men det er spot on, det er imitasjonsmessig. Det er egentlig en striperflue. Har fisket masse med dette havabbor her hjemme, og merkelig nok så gulver den på den her også. At det her blir en brisling i hodet dem, så er det ikke tvil om. Utrolig fin flue, kan mikses og trikses vanvittig mye med. Det vi skal gjøre i dag er å binde den så original som mulig, sånn som Bob Popovic-lageren. Krokene jeg velger til det er enten en Gamma SL12 Short eller en Partridge Attitude Extra. Vi bruker Attitude Extra'en i dag. Litt tynnere gods på den, så den er litt mer krokevennlig her hjemme, mens SL12'en er litt tjukkere i godset, blir litt tyngre krok. Jeg synes flua med mengden UV som går inn i den blir tung nok. Materialene vi bruker er UV2, Super Hair. Der kan du også bruke Sea Hair og alt mulig annet rart. Men i dag så bruker vi originalen, og det er med Super Hair. Sea Hair er en nyanse tjukkere, gjør ikke noe, men jeg synes Super Hair er definitivt smoothest å jobbe med. For å få inn litt sånn flash i flua, så bruker jeg, som jeg gjør i nesten alle fluene mine når det gjelder flash, så er det Riplies. Jeg bruker Minomix på den vi skal lage nå, men her kan man gå for Peacock, man kan bytte ut hvit og grønn med brun og rosa under, chartreux, det er altså... Dette gjør du nøyaktig som du vil med. Det andre er Bay Anchovy Fly Foils, eller Flay Foils, som egentlig er sølvgreier. Det er en superlett flue. Det er noen tips og triks på når du kommer til å på en måte få UV-en sånn som du vil ha, og få den fin. Men dette er altså ikke noe umulig oppgave. Så det er egentlig bare å knekke i gang. Tråden jeg bruker til det her er Danvils Mono. Du kan bruke Vevus Mono, du kan bruke egentlig hva du vil. Jeg liker Mono. Det her skal bli en gjennomsiktig flue. Gjennomsiktig tråd. Spot on. Du kan bruke Fine eller vanlig monofilament. Det er vanlig en som har rett til monofilament. Det er litt tykkere enn Fine, men til det greiene her så er det egentlig et fett. Hvem av dem man bruker. Fine vil da selvfølgelig lage et litt mindre hue, men vi skal på med en del UV her, så det vil uansett bli litt greier på huet. Så det er egentlig bare å lage en trådbase. Den trenger, strengt talt, så trenger ikke den å være mer enn fram til krokehøy, for det er her vi skal binde inn stort sett alt av materialer. Men fordi det er mono, glatt tråd mot metall, og relativt myke materialer som også er plastikk, så da har ting en tendens til å gli. Så jeg lager en trådbase, går jeg egentlig på ganske godt med superlim her, for å bare få det her til å sitte. Første gangen jeg bandt det her så gjorde jeg uten superlim, og var ferdig med flua, strålende fornøyd over egen innsats, og tok tak i den og vrei hele dritten rundt, og det var den flua. Så her er det bare å bruke litt superlim i prosessen, så sitter det her som du skal. Du risikerer aldri å på en måte dra det rundt. Det er egentlig steg 1. Det er å feste tråden. Steg 2. Da tar jeg det hvite superhero-materialet. Så her er det litt utifra størrelse og hvor langt man vil ha det. Men jeg drar ut en... Det blir litt svinn. Men jeg drar ut en bunt som er
tre ganger så tjukk som tråden, tenker jeg vi kommer på her. Dette skal legges dobbelt bakover. Så sånn referanse, jeg synes i hvert fall selv når jeg ser på bindevideoer, så er det veldig vanskelig å se hvor mye materiale det egentlig er. Men hvis jeg holder opp en Bic Pen da, så ser jeg at det er cirka en tredjedel av Bic Pen som brukes. Så her kan man igjen lage litt tapering i materialet. Det gjør jeg ved å spre det, og så trekker jeg i midten. En tapering skal da være lengst i midten og kortest i sidene. Så ruller jeg det mens jeg drar på en måte de i midten, og da ser du at du får den fine taperingen. Så du alltid har en som er litt lengre, den er bare klippet bort. Lengdemessig nå, så skal den første her være litt kortere enn det vi skal på med som nummer to. Så rettelse, vi gjør det motsatt når vi binder på undersiden. For vi ønsker at flua egentlig skal ha mer materialer på oversiden under. Så her skal den første innbindingen være lengre. Hvis vi sier cirka der, og det er 7 cm. Akkurat. Så da legger jeg det på krokbøyen. Bruker krokspissen til å egentlig dele materialet med. Det er egentlig jeg fornøyd med det. Og så har jeg fortsatt ikke bundet noe inn her. Jeg holder det bare på plass. Så fordeler jeg materialene dit jeg vil ha det. Og nå klemmer jeg materialene sammen sånn. Sånn at jeg får et smalt innbindingspunkt i hodet. Rett bak krokbøy, to løse tørn. Og ser at jeg har den lengden jeg vil ha. Når jeg har det, strammer jeg opp. Et tørn til, løfter opp materialet, legger rett på kroken. Det gjør at jeg kan begynne å bevege materialene uten at jeg drar materialene bakover. Så finner jeg den lengden som er tilbake til enden av flua. Og så vil jeg ha en tjukk cirka til hit, så det vil si at jeg skal lage en tapering derifra og oppover. Det gjør jeg veldig enkelt med saksa. Den gangen her så skal det være kortest på undersiden, og så skal det være lengst på oversiden da, av materialet. Sånn. Hvis du har lyst til å spare på den andre bunten, så er det bare å gjøre det. De her kan lages i alle mulige lengder. Sånn. Så gjør jeg som alltid. Enden av taperingen min, den klipper jeg inn alltid bakfra. Da får du litt mer ordning og reda. Sånn, igjen. Fordi jeg la den ene surringen nærmest øyet, og tråden nå ikke er i kontakt med materialen, men at materialet er låst av, så kan jeg på en måte bøye den her bakover, gjøre akkurat samme prosess. Splitter den på krokspiss, så drar jeg materialene til at jeg får de sånn som jeg var det. Igjen nå, så klemmer jeg materialene tett sammen, og her blir det et, jeg skal ikke si stygt hode, men det blir en klump foran her. Og det er, den trenger vi til etterpå for å få de flyfoilsene til å ligge fint. Sånn, skal vi juksa litt med sepagapen. Det er ikke mye lim jeg bruker, men jeg tar litt på tråden, sånn at det er liksom nok til å bare få låst av og låst inn. Sørge for at jeg ikke drar noe rundt nå. To tørn, ett foran, så er vi egentlig ferdig med undersiden av flua. Så, det vi ønsker nå, det er at vi ser at materialene ligger under. Vi har på en måte laget se for at det er som en båt, det skal være smalt foran, så skal det vise seg litt bakover, og så skal det på en måte være fribordet, eller toppen av båten skal være her, det skal ikke ligge noe materiale på oversiden. Så akkurat sånn som jeg har gjort det nå. Neste jeg går inn med da, er flashet jeg skal bruke. Her hjemme i Norge så kan du jo gjøre hva du vil. Hvis du har lyst til å ha en litt grønt flash og få det til å poppe mer i grønt, sånn at du er litt mer nærmere brislingen, så gjør gjerne det. Jeg synes minomixen er fin. Det er litt blåskjæret, det er litt rosa, det er liksom litt av alt. Så jeg synes det er en
fint flash å bruke til denne oppgaven her. Så skal vi gjøre akkurat det samme med flashet som vi egentlig har gjort med resten av flua. Så her har jeg egentlig en ganske voksen mengde flash, så drar jeg ut det som er løst, og så har jeg lyst til å ha en tapering her. Sånn. Og nå skal vi gjøre det i riktig rekkefølge. Nå er vi på toppen av flua, det er den vi ønsker skal være høyest. Så da skal vi ha den lengste delen bakover, og en kortere del fremover. Legger den inn ved krokøyet, ser at vi kommer tilbake til halen. Sånn som det. Klemmer materialene inn. Jeg ønsker et smalt innbindingspunkt fremme ved hodet her. Så pinsjer jeg tråden, sånn at jeg får det her oppå den bulken jeg på en måte laget på det hvite. Kni litt på innbindingspunktet, sånn at jeg får flashet til å fordele seg jevnt ut. Så den her blir ganske kort, men vi trenger den for å bygge hodet vårt på etterpå. Sånn. Et tørn bare for å låse den inn, og så gikk jeg et tørn foran igjen for å låse klumpen. Så igjen. Når jeg bruker mono så er jeg ganske raus med superlime. Det er glatt tråd. Det har en tendens til å vri seg litt hvis du ikke på en måte er veldig nøye med at du får låst det her som du skal. Sånn, da ser vi at vi har sånn ish den. Vi begynner å få fiskeprofilen, i hvert fall undersiden av fisken. Da går vi på Super Hair igjen. Her kan du gjøre hva du vil med farger. Jeg tar den bunten her bittelitt mindre enn forrige, altså ikke like tjukk. Men silversiden som fisk er, det er like mye hvitt som grønt. Den her er... Det er ikke så farlig, og det samme gjelder jo brislinger nå. Det er egentlig en hvit fisk med masse perlemorspill i, som har en tynn grønn rygg, eller en mørkere rygg, og det er ikke helt krise om det er litt mye grønt også. Igjen, dro ut litt i starten, og så ruller jeg fiberen ut, sånn at jeg får den endetaperingen jeg vil ha. Da skal den her ligge helt tilbake til det hvite, og så skal jeg ha en tapering som gjør at vi får den der dråpeformen foran. Så det vil si at det jeg skal brette over nå skal være kortere enn det som ligger oppå. Igjen, klemme materialene sammen. To tørn for å få det på. Bruker neglen min til å liksom fordele materialet jevnt, sånn at jeg på en måte lager det taket oppå dette skråget. Strammer til. Går på baksiden av materialet, og da er jeg låst inn. Bretter over. Nå bruker jeg litt tid her, og sørger for at måten jeg legger ned fiberne på, at de ligger sånn som jeg vil at de skal gjøre bakover. Hvis de ikke gjør det, så har det her en tendens til å... Du får aldri tapert det fint nok. Nå har jeg ikke tapert noe på den overvingen som vi la på her nå. Det gjør jeg på samme måte som jeg gjorde i stad. Finner ut cirka hvor langt frem jeg vil ha den tjukk, og hvor jeg skal tapere bak til. Så holder jeg dit jeg skal til, og så ser jeg at det er der jeg skal fra. Ikke dra saksa på plastmaterialer, for da har de en tendens til å generere varme som gjør at de flærrer ut, og det får du aldri til å ligge pent ned igjen. Så her bruker jeg saksa, så bare sklir jeg bakover mens jeg klipper sakte nedover, så vil du få en tapering av det. Sånn som det. Siste finpussen med saksa gjør jeg alltid til slutt, og da er det som alltid, vi begynner, klipper taperingen inn bakfra og fram. Så her har vi egentlig mer eller mindre flua ferdig bundet. Nå er det ikke så veldig mye binding igjen. Så nå går jeg på litt godt med lim på det her, bare for å få det til å sitte som støpt.
får låst alt ordentlig av. Og så skal vi over på flare foils. På en 1.0-krok som det her, så er det... du kan bruke medium, og du kan bruke large. Det er litt hva du ønsker selv. Jeg velger nå medium. Da får det greiene her av. Der ser du på en måte lengden på det. Og det vi ønsker nå er å bruke den tappen som er foran her, skal bindes inn på den klumpen vi egentlig har laget. Det her er klistrete, så jeg pleier å holde på det sånn at jeg ikke får for mye kontakt med materialet. Så legger jeg øyet rett bak klumpen. Så holder jeg det fast, sånn at jeg får styrt hvor materialet går. Sånn. Her er det som alltid skjer med det her, at det er litt lim på det, så det hekter seg i materialene. Veldig enkelt har jeg lagt det på der, så skal jeg legge på andre siden. Som dere ser så gjør jeg det her med flua vinkel rett opp. Vi skal trikse litt mer med bindestikka for å gjøre egentlig hele UV-jobben litt lettere også. Det jeg ser fra her jeg sitter, så ser jeg på en måte der hvor bua fra øyet går på undersiden. Og så ser jeg hvordan tappen peker på fremsiden. Så det jeg prøver er å line opp tappen uten på en måte å la det her skli ned på fiberne. Før jeg på en måte får dratt i den retningen jeg vil. Der. Og når jeg ser at det her er som de skal, så former jeg det inntil sånn at det klebrer til materialet. Bruker bindetråd nå. Få bindt inn de tappene. Bruker min fantastiske Bic Pen. Setter en whip finish. Og setter en whip finish. Til. Dette ser ikke veldig pent ut akkurat nå, i hvert fall ikke for OCD-en min. Grunnen til det er at du får... Jeg er veldig glad i ryddig avbindingspunkt, men det du ønsker på de fluene her, fordi du skal bruke så mye UV som vi skal gå på med nå snart, så ønsker du egentlig at det er en trapp som går her, sånn at du får UV-en til å lage en jevn og fin front. Hvis du nå har innbindingspunktene dine for lave og for smude, så har UV-en en tendens til å ikke på en måte få bygd opp det hud du vil. Så da frigjør jeg flua. Jobber litt med den. Dra materialene sånn som jeg vil ha det. Så setter jeg flua i stikka på den måten her. Det gjør er at nå får jeg hjelp av tyngdekraften til egentlig få UV-en til å fordele seg jevnt nedover. Og hvis jeg synes at ting renner for fort eller går for gærlig, så trenger jeg bare å bikke flua sånn som det. Så stopper jeg hele renneprosessen. Renner det for langt bakover, så kan jeg bare holde den opp her, og da får jeg stoppe det i andre retninger. Så det er i hvert fall sånn jeg gjør det. Når det kommer til valg av UV, så... bruker jeg ofte Solaris. Det jeg har merket meg med Solarisen er at den blir veldig varm i det du tar lyset på. Og det det ofte gjør med flayfoilen er at flayfoilen får en temperaturendring og så bøyer den seg utover. Så jeg bruker Solarisen etter hvert, men den vannbaserte UV Clear Fly Finish Tin fra Lun er den jeg på en måte starter eller opprenner med, for den får ikke samme varmegenereringen i seg, den bøyer ikke flayfoilet på den måten. Lite triks, eller tips, er at hvis du har mye under, for her kan det bli litt søl, det er på en måte å få unna det som ligger under flua, eller legge et eller annet under. Så hvis du har brukt flayfoil, så er det bare å bruke pappen fra flayfoilen under flua di, så samler den opp det du søler av UV. Lykta jeg bruker er Lun Megalight. Jeg har prøvd veldig mye forskjellig. Jeg er strålende fornøyd med den, og fortsetter med det.
Så, da vi i gang med UV-en. Jeg legger alltid ved øya og innbindingspunktet først. Så bruker jeg da den med pensel. Av en eller annen grunn så synes jeg det er det smootheste. Og her går jeg alltid på en måte med fiberne. Går du mot fiberne her nå, så drar du det oppover. Her kan det være at man søler litt, men alt skal vi fikse. Sånn. Som dere ser nå, så legger jeg på ganske tynt, og jeg er ganske sånn kontrollert med hvor jeg går på flayfoilene. Jeg prøver å få litt i materialene, litt i flayfoilen, og bare få formet det nå. Som sagt, vi skal på med en del UV, så den første er nå egentlig bare for å forme flua og få det til å se ut sånn som det skal gjøre helt til slutt. Sånn. Gi det bare litt tid, da liker jeg bare å rotere flua sånn at det fordeler seg jevnt og ikke får noe sånn fartsdumper i UV-en. Når vi er kommet dit, så går jeg på med lykta. Hvis dere legger merke til nederst mot krokbøyen nå, så har jeg vært bevisst på å ikke få noe UV noe særlig lenger ned på flua enn det her. Det er fordi etter hvert som vi kommer lenger bak, så for å lage den profilen vi skal, så griper jeg undersiden eller enden av materialen, og så former jeg flua til å få den profilen jeg vil ha til slutt. Så da bruker jeg fokus nå i starten, er bare å lage hodet på flua, og så jobber vi oss bakover etter hvert. Sånn, det var del 1 av å egentlig bare få det her til å sitte sånn høvelig. Da er jeg egentlig... Her kan du snu flua tilbake hvis du vil. Jeg har bare lyst til å ha på litt mer akkurat i fronten her. Bare for å få låst det enda mer. Vær litt obs på å få det inn på innersiden av flayfoilen, sånn at du skaper litt trøkk der. Sånn. Igjen. Jeg fokuserer nå egentlig bare på den fartsdumpa vi har laget i starten her, og beveger litt på flua sånn at etter hvert som jeg jobber rundt, så følger flua etter. Eller for å følge UV-en etter. Sånn, da er jeg egentlig fornøyd med den retningen vi har jobbet i nå. Vi skal vri flua tilbake. Men her er på en måte trikset for å få starten på flua riktig. Det er at jeg starter på øvre del med UV-en. Flua henger ned den retningen her, for da er det tyngdekraften som former det her i starten. Yes. Ser dere at det spriker litt i ting å ta, og det er det vi på en måte skal ta oss til å rette på nå. Så da klemmer jeg sammen. Så hvis jeg dytter materialene for mye i en bestemt retning nå, så er det den retningen de blir låst i. Så jeg prøver å få den der sylindriske formen, sånn at når jeg holder materialene, så holder jeg dem på den måten som de skal ligge til slutt. Prøv å få det til å være et lite stykke ut fra kroppen, for ellers så blir den veldig tynn her. Da starter vi med toppen her nå. Så går jeg med fiberne. Jeg bare har et lite øye egentlig på alt hele tiden her. For det er UV-en flyter litt ut. Det er like med penselen at jeg får fordelt det. Så når jeg er så mer eller mindre fornøyd der nå, så setter jeg lyset på det. Så får jeg den formen låst inn. Sånn. Der har jeg på en måte mer eller mindre fått toppen. Vi er ikke helt ferdig ennå. Men resten tar vi etter hvert.
Så ja, da skal vi bøye oss ut på undersiden, dytter inn materialene, og her ønsker jeg på en måte at det skal være en litt hengende buk. Så da gjør jeg bare sånn som det her, jobber meg tilbake til krokbøyen. Og får forma. Dytter ned de materialene jeg synes går for langt opp, og så går jeg på med lyset. Som dere ser så er vi på en måte, vi har fått deler av den formen vi vil ha. Det er et par ting jeg ser som jeg ikke er helt superbegeistret for, at vi har fått den lille knekken der. Og vi har fått den lille knekken der. Så det retter vi opp veldig enkelt ved å dytte dem sammen. Legge på litt UV. Og der kom det vanvittig mye. Kommer det mye sånn som det der, så er det egentlig bare å la tyngdekraften gjøre jobben og rotere på stikka, så retter det der seg opp. Da gikk vi fra å fikse det vi skulle bak der, til å egentlig ende opp med å fikse det vi uansett skulle ta i neste steg litt lenger frem. Her, det her er på en måte knus og herverk, her er det bare å og ta seg litt tid og nerde det til så mye man egentlig ønsker selv. Hvis vi i hvert fall ser da foran på de trappene vi lagde i sted, så ser vi at vi har fått det helt bort, og vi har fått den der smude overgangen i hoderegionen. Så da prøver vi runde to. Jeg har helt ny sånn lunboks her, så det kommer veldig mye i starten. Jeg har vært vant til å jobbe helt i bånd på den forrige. Sånn. Legger inn litt på de to områdene jeg ønsker å få limt inn til kroppen. Legger det på oversiden sånn at det renner ned. Dytter det litt sammen. Og fyrer på med løkta. Der. Sånn. Da har jeg egentlig det holdet jeg ønsker i flua. Nå er det egentlig bare å knuse på og gjøre den så fin som mulig. Så her er det igjen. Nå dyttet jeg den litt for langt inn på den ene siden. Fordi det er UV, så kan jeg brekke det opp og forme det på nytt. Sånn. Da legger jeg flua på langs. Og her kommer det UV i mengder. Sånn. Som du ser nå, så la jeg noen mat jeg på med UV her. Det jeg ønsker er at jeg skal få en så jevn som mulig fasong foran på flua. Sånn. Bruker penselen. Fordeler det utover. Penselen roterer, og dere ser så ligger det ganske mye UV på den her nå. Starter foran, jeg drar penselen stegvis bakover, sånn at jeg drar UV-en med meg bakover, hvis jeg synes det ligger for mye foran. Nå er det mer enn nok på, holder jeg den bare i rotasjon, sånn at det her fordeler seg selv. Og så banker jeg på med lyset. Hvis dere legger merke til da at vi var litt sånn bulkete i fremre del av flua, så har vi nå mer eller mindre jevnet ut det. Så har vi på en måte tatt oss fra innbindingspunktet og tilbake til krokbøy. Her har vi nå den profilen vi ønsker. Det jeg ser nå er at jeg har låst litt for mange fiber sammen her. Igjen, det er UV. Jeg kan gå på med saksa, så kan jeg knekke det litt opp. Dra litt i det, få det til å bli sånn som jeg vil ha det. Den her har vi ikke fått helt som vi vil, men det går greit. Da legger jeg på UV frem til den fremre sølvringen, eller der hvor sølvet går tilbake på flayfoilen, helt tilbake dit, det punktet, og lager øvre delen av ryggen her nå.
igjen. Det ligger en del sånn UV i flua nå, så nå er det bare å på en måte få det på, hindre at vi får de der fartstumpene. Bruke penselen, få fordelt det sånn som vi vil ha det. Jeg var mer på ryggen enn jeg ville under. Hold den litt opp ned. Og når vi er sånn høvelig fornøyd med hvordan det ser ut, så setter vi rotasjon på det. Da er det flytt inn og slå på med lyset. Så der er egentlig flua ferdig. Med mindre man har lyst til å fortsette litt til. Litt avhengig av hvilke materialer du bruker, bestemmer litt hvor langt jeg går tilbake med UV-en. På den her nå, som er med Seahair, som er såpass stivt materiale, så trenger jeg ikke å gå så veldig mye lenger. Men jeg ser at jeg ikke er helt fornøyd med den flyten jeg har fått på den bulken jeg startet med i sted. Så da legger jeg på litt mer akkurat i det området. Får forma toppen sånn som jeg vil ha den. Setter rotasjon på det. Og da er vi mer eller mindre i mål. Bruker man litt mykere materialer, så blir det viktigere å gå forbi krokbøyen. Grunnen til det er at jeg har opplevd flere ganger at mykere materialer ofte drar seg rundt og så tangler inn på baksiden. Vi kan gjøre det på den her, bare for å vise hvordan vi gjør det, men det er greit å på en måte gå rett forbi krokbøyen, sånn at du får den siste avlåsningen av materialene der. Igjen, henter UV-en opp, legger den på. Når jeg holder flua sideveis som jeg gjør nå, så kan jeg kontrollere det her ganske smooth, føler jeg selv. Da renner det ikke av gårde. Legger på. Får det litt på krokbøyen og sånn, så er det bare å ta en eller annen saks eller en kniv eller et eller annet og bare skrape da det her brekker av til slutt. Det er bare fortsatt å jevne ut ujevnheten i flua foran på huet her. Det er jeg egentlig mer eller mindre fornøyd. Ser man ting man ikke er fornøyd med, så går det an å... Etter hvert som man jobber seg bakover, så har jeg en tendens at du kan risikere å låse fast litt materialer i en posisjon du ikke ønsket. Da går jeg inn med Futurefly-kniven, stikker meg ned i UV-en, og så kutter jeg det her rett bakover. Så prøver jeg på en måte å få myka opp der hvor feilen har skjedd. Det tillater egentlig bare at du kan jukse litt nå i etterkant. Så den der gikk litt høyt opp. Nå har jeg på en måte fått brekt den opp. Skraper av litt UV. Klemmer inn den fasongen jeg vil ha på flua. Ser at jeg har noen fiber som ikke vil være med på det. Og da fjerner jeg bare litt. Sånn. Da er jeg egentlig fornøyd med den. Ser at jeg har noen fiber som er litt for lange bak. Når jeg klipper tapering, så kommer jeg alltid inn fra baksiden. Med den uhorvelig dårlige saksa mi. Så det siste jeg gjør fordi jeg har brukt lun. Her kommer da fordelen med lun og versus Solarisen. Fordi jeg har brukt lun, så er den litt tacky. Sånn er det bare. Solarisen er ikke det. Da kan jeg enten legge på Solaris som en siste coating over. Eller min personlige favoritt, som er da Vanyard-lakken. Og da er det Vanyard-lakken vi går for.
Jeg har puttet den over på en liten beholder med pensel. Og så pensler jeg egentlig bare alt som er UV på flua. Jeg synes Venier-lakken er den lakken som blir hardest og blankest og smoothest sånn sett. Jeg er ikke gjerrig på lakken når jeg går over her nå. Det skaper den lille ekstra blingen i flua. Den vil også suge seg ned i noe av materialene der du ikke har vært på nok med UV. Samme her, roterer, flytter penselen bakover, sånn at jeg får den vinkelen jeg vil ha på der. Og det er det. Da må den stå og tørke litt før den kan tas på, men surfcandyen, sånn som jeg liker å binde, og den originale Bob Popovic, som originale materialer, og helt originalt. Så det er egentlig bare å kose seg. Det er bare å bruke tid, få det sånn som du vil ha det. Skal vi se om ikke det kommer noen flere varianter av hvordan man kan lage surfcandies med og uten flayfoil eller andre materialer og andre varianter etter hvert.